Velkommen til skandinaviske julekonserten. Vi har funnet oss et koselig julehus her i midten av Oslo. Og rundt bordet så har jeg med meg Signe Marie og Elisabeth fra Oslo Gospel Choir. Og så har jeg Lasse, Gøran og Ken, Triple and Touch, og Kim Sjøgren, som også har med seg The Little Mermaid String Quartet. Og først har jeg lyst til å spørre deg, noen av dere som kjenner historien bak julesangen Glade jul? Ja. Han har ting. Så kunde du spela den på gitarr. Jag komponerade lite melodi till den texten som prästen hade gjort. Och så påläsa. Han skrev till myndigheten att i Berlin. Där trodde de att det var Haydns eller Mozarts melodi, men det var alltså fransk grobe. Fransk grobe. Vad heter den på gammeldans då? Kamsenstein och hela ena läser. Men den vi er under turnéen, ikke? Der er der faktisk en ting, som jeg har gået og tænkt på, som har gjort mig lidt ked af det. Hvad er det? Lidt ked af det. Hvad er en tomte? Tomte? Hvem er tomte? Ja, det er en sånn avgud. En sånn gud som var på tomta. Og så kommer, og så alle barna måtte gi en grøt, eller så ble en sint og straffa alle bitte små barna. Sånn har vi det fortfarande i Sverige. Så han blir ikke bare lei seg hvis han ikke får, han blir skikkelig sint, og han tar hevn på den tomten han er gud på. Så du ser, det her er litt horror. Okay, det er faktisk meget sjovt, at det er sånne forskellige ting, som ikke er helt ens. Altså nu, hvad hedder han på norsk? Det hedder han. Ja, på norsk. Vi begynte årets julekonsert med Når tennes 1000 julelys. I dag er et av disse lysene tent for gatebarna i Bolivia. Og Signe Marie, kan du fortelle litt om alle oss om prosjektet i Bolivia? Og gir dem kjærlighet og forteller dem at man er glad i det. Men nå har det jo sånn at gospelkoret har jo støttet strømutgiftelsen i mange år. Og han heter Rakesh, og han er 13 år. Og han bor midt i Kalkutta, sammen med moren sin og noen søsken. På et bitte lite rom. Det er kanskje 350 kroner bare til Rakesh, men jeg gir jo det til det prosjektet som Strømmestiftelsen er med på. Og nå skal vi få hilse på Claudia og Alalai-prosjektet i Bolivia. Så det bare å takke for oss og ønske dere alle en riktig god jul. Og så ses vi jo helt til neste år da. Ja. Jag tar en tomte. Jag tar en tomte också. Jag är julemän. Julemän. Jag har redan ätit pröv. Vad är vi på? Och vi tycker en julenisse.